Vi har for tida brudd i sendingene fra havørnereiret på Smøla. Inntil videre har vi lagt ut opptak fra perioden 25.-30. mars på tk.no. Mens vi jobber med å få i gang kameraet fra reiret, kan vi fortelle at det går fint med ørneparet. Vi har på avstand observert dem med teleskop, og atferden er som før sendebruddet. En av dem er stort sett hele tida i reiret, og de bytter på å ruge. Ja, for 25. mars skjedde det vi lenge hadde venta og håpa på skulle komme. Hoa la det første egget. Det skjedde en idyllisk kveld mens Baron Blå satt på ei grein ved reiret og passa på. Ja, det ble egg. Ja, det ble det. Og det var jo kjempeartig at vi lykkes, og at ørna faktisk Dette er det endelig beviset på at de har akseptert at kameraet er der, og at det vi har faktisk vært der med noe utstyr, men at vi har greid å kamuflere det godt nok til at de aksepterer og faktisk la egg. Så nå blir det spennende framover. Ja, hvordan har du opplevd det her, å få betrakta dem på nært hold? Ja, det for meg har vært en ny opplevelse, for at jeg har jo kikka mye på havørn opp gjennom tida. Men ofte i korte biter på lang avstand gjennom teleskop. Nå får du jo virkelig tid til å studere der. Og vi så når hun la egg, og vi så atferden rundt egglegging, hvor aktive de var i reiret. Og så gjør det kjempeartig å følge med på. Er det flere egg, eller er det bare ett? Det er, så langt jeg har sett, så er det bare ett. Men det er, som dem som følger det her sikkert har sett, nokså vanskelig å bedømme. Da. Så det kunne jo vært lagt flere egg, og de kunne jo vært lagt mens det er mørkt òg. Sånn at det er jo umulig å også utelukke at det er to egg oppi reiret. Det kan godt være det. Og hvis det er flere enn ett egg, så er det lagt nå. De bytter på rug? Ja. Det gjør de. Så det er, de er nokså likestilt. Selv om hun bruker mest tid på rugging, så bytter de på. De samarbeider godt. Hvordan foregår ruginga? Nei, det som er litt artig, er jo at de har de utvikla eller i den rugeperioden så har de utvikla noe som heter en rugeflekk. Så på undersida av fuglen så er det en bar flekk. De mista fjøre, eller de Så de ruger på egget rett inn mot huden for å, at det her skal overføre varme best mulig. Da. Så de, du ser når de legger seg ned på egget, når de bytter, har rugeskifte, så bruker de god tid å legge seg godt til rette, sånn at de treffer den rugeflekken da, på egget. Det virker som de snur litt på egget og flytter litt på Ja. De gjør det. Så de legger seg stor flid i det her, og de er utrolig forsiktige. Bruker nebbet og ruller på egget, da, sånn at ja. Ja, og de kommer inn med reirmateriell fortsatt. Er det noe de gjør gjennom hele rugeperioden? Ja, det vil de gjøre hele rugeperioden. Og sjøl når det er unger der, så vil de komme inn med litt sånn reirmateriale nå og da og fylle på reiret. Thank you.
Hva er farene nå for at det ikke kan gå bra? Ja, den største faren vil jeg si er nok nå det værforholdet. Så hvis det blir tungt snøfall for eksempel, så kan det være kritisk. Men det er ofte i kombinasjon med at de blir forstyrret. Så det kritiske er om de blir forstyrret og det er dårlig vær. For da må de flyge av reiret, og så kan egget bli kald. Og det er det mest kritiske. Så det, liksom, det viser viktigheten av å være forsiktig, opptrå forsiktig når du er nede til havnereir, slik at du ikke forstyrrer dem av reiret. Men det er jo kråka, sjor og ravn rundt omkring. Ja. De flyger jo av og kan være bort noen minutter, ser jeg også. Ja, og de kan være ut av kamerautsnittet vi ser, men de er nok like nede til sånn at de, ser, de har god oversikt over reiret, så de... De vil nok være på pletten hvis det er noe ravn i nede til, for ravna kan jo komme inn og ta egg, selvsagt. Menyen til havørnene har til nå bestått av fisk. Ja, så langt det er sitt, så er det kun fisk. De har kommet inn med torsk en par ganger sitt, nok så stor torsk, så jeg mistenker at det er fisk de kanskje har fått ifra noen som ligger og fisker i nede til, eller noen som hiver ut. Men så har de også kommet inn, for meg så ut som det var en rongkjekk som lå i framkant av reiret en dag, og det er sånn... Er en sånn fisk som de typisk tar selv ofte, da, som ligger på grunnene og sånn. Ja, for de tar litt fra fiskere og litt sånn, og det er folk som hiver ut til dem, vil jeg tro. Ja, altså det er jo mange som har oppdaget det, at har man fisk av rett størrelse som flyter og sånn, så, og Finn treffer rette ørna da, riktig nok, så kan de komme ned ved båttrypa og plukke opp fisken og ta med seg. Har du fått mye respons fra naboer og smølværinger på prosjektet? Ja, utrolig mye respons, og ikke bare smølværinger, men det ringer folk fra hele Nordmøre egentlig overalt, og har masse interessant og vil fortelle, og synes det er fryktelig spennende det vi driver med. Da. Så det er artig. Jeg så jo at de hadde noe revy ut på Veiholmen da. Du har ikke fått med det? Nei, det har jeg ikke fått med meg, men det er tydeligvis mange som følger meg her på mange plasser, og i mange land faktisk. Og det store spørsmålet, når klekkes ungen? Ja, det var det. Hvis det går bra da, så har de en lang økt framfor seg. De skal ruge i ca. 38 døgn. Og nå vet vi jo eksakt når egget ble lagt. Det ble lagt ca. klokka 7 på kvelden, den 25. mars. Og stemmer teori og praksis her da, så skal det bli klekking på det egget 2. mai. Sånn røffelig. Så det blir spennende å følge med. Det er bare Hanna i reiret som har hatt navn. Han er merket med to blå ringer på føtteren, og derfor har han fått det mektige navnet Baron Blå. Hoa har i midlertid ikke hatt noe navn før nå, men i påska kåret vi vinneren av navnekonkurransen. En samstemt jury gikk for det navnet Børge Olsen fra Danmark foreslo. Ja, og vi har fått mange forslag inn på navn på ørna. Det var det. Mange kreative forslag. Kan jeg få høre noen av dem? Ja, det var noen ting som spillet på Adler, altså tyske ordet for ørn, og det var Ørna Solberg. Og det var, men mange forslag da spillet på Baronesse. Og vi endte opp med ett navn som spillet på det da. Ja, og juryen er da, består av deg som er juryformann da. Og meg, og en Audun Lidahl, bror din, og en Johannes Grøder. Ja, så det er et ærefullt oppdrag, og vi endte opp med et navn som var Baronesse Barfot. Og det synes vi var litt artig da, fordi at Baron Blå har jo fått navnet sitt fordi at den har to blå ringer. Han har blå ring både på høyre og venstre fot. Og hun har jo ingen ringer, så derfor så passer jo Baronesse Barfot kjøle godt slik skitt, men ikke bare det. Vedkommende, som da er fra Danmark, som har foreslått det her navnet, han har nok også tenkt på en annen ting, og det er det at havørna har ikke fjør på tarsene, altså den nederste delen av foten sin, så hun har bar fot slik også. I motsetning til for eksempel kongørna, som har fjørkledd tars. Så den er bar fot på flere måter, ørna vår. Vi har også hatt en konkurranse gående om når det første egget ville komme. Det var tre personer som gjettet riktig dato for egglegginga, så vi måtte trekke en vinner blant dem. Ja, Espen, da har ørna lagt egg. Det har hun. Det ble en gjennomsnittsørn. Den la egg den 25. mars, og det er ja, som gjennomsnittet på Smøla. Og vi har tre som har foreslått, eller gjettet på riktig dato. Ja, de har her tre lapper. Så stokker vi dem. Det er du som får trekk, vet du. Ok, jeg skal trekke. Du får trekk. Og dere er dem, stokka. Ja. Vær så god, da kan du trekke. Det er en hjørn.
Der er vinneren. Og det er Anne Marie Solvang. Anne Marie Solvang, ja. Hvor er hun fra? Jeg tror det er... Tynset. Fra Tynset. Gratulerer, Anne Marie. Og premien er... Det er Havørn Safari, så da får de varme meg ut, og så skal vi se på ørn, og er vi riktig heldig, så kanskje får vi se Baron Blå. Ja, vi kan vel garantere det, kan vi? Ja, mer eller mindre, ja.